Hallo alle sammen, og velkommen til Dio som kjører Norge. Det er den rareste vi har hatt hittil. For det første så vil jeg bare si tusen takk for 10.000 abonnementer. Det setter jeg ultra pris på. Og for det andre så vil jeg si, i dag så spiller vi Little Nightmares 2. Det er introen. Så enkel introen i dag. Vi må oppdatere spillet først. God! Denne introen blir mer og mer kompleks for hvert sekund. Alt jeg vil er å ha en enkel. Nei, nå skrudde konsolen seg av! Ok, vi er back. Bare at jeg har mistet lyden nå. God damn it. Ok, lyden er tilbake. Ok. Beste YouTuber never. Ok, nå skal vi spille det. Hæ? Greit. Oppdater igjen da. Greit, vet du hva det er ditt videoen handler om? Vi får ikke spilt spill i dag. Nå må jeg bare vente forbi denne loading screenen, og så er vi i gang. Hashtag enkleste intro 2021. Og nå starter det. Nå skjer det. Nå kommer det. Nå går... Skal bare forbi en liten logo først, men så er vi i gang. Ok, to små logoer, men så er vi i gang. Jeg digger dette her, kjempelå. Tre... tre logoer, men så... Fire... Går det å skippe litt da? Nei, vi skal se. Ok, femte logoen. Vi er veis, bra lydprogram. Det har vi også brukt i Perfekte Paranormal. Ok, så er det en liten loading screen sånn. Men da... Kjøp å spille litt og spille. Så sikk etter det. Oi, lyden er helt bananas. Bare våkne opp i en ekkel, skummel skog over en bag på hodet. Det kaller jeg en pitteliten mareritt, for det spillet heter forresten, sier jeg det. Pittesmå mareritt. Jeg blir ganske redd av spill. EW! Men det heter bare små mareritt, så jeg tror jeg kommer til å takle så lenge mareritt av pittesmå. Så der er det mange pittesmå mareritt, jeg liker ikke det. Det var en mareritt som jeg kan deale med. Liten nok. Hallo, er det en liten mareritt her? Er jeg en liten mareritt? Grafikken er så kul, dude. Ok, jeg får kravle inn den pittelille, skumle, ekle hullet. Så lenge det er bare en pitteliten mareritt der, så tror jeg takler det. Please, bare pittesmå mareritt. Jeg orker ikke store mareritt. Yay! Hei. Åja, ok, det var ikke så skummelt. Her er en sko. Ok, det der er en alt for stor mareritt. Hva? Jeg liker ikke det. Hater det faktisk. Please, ikke dette opp på meg. Det er en for stor mareritt. Så det er ditt de mener når de sier prøv å gå en kilometer i mine sko. Er det de sier? Vel, jeg gjør det i hvert fall. Dine her kommer til å knekke. Nei, kanskje ikke. Ok, vi må ta med skoene sånn at vi lærer oss empati. Jeg kaster ut på den skoen som jeg hater sko. Nei! Ok, nå hater jeg faktisk sko. Hva er det? Ew, hvorfor er det så masse bøh? Ok, det der er en felle. Skal vi kaste skoene der nå? Selv om jeg har en bag på hodet, så ser jeg at det der er en forferdelig felle. Ok, vi får aldri tilbake den skoen. Hva er det jeg på her ute? Åh, nei! Hold ut og sprint! Jeg er død. Jeg kommer til å dø. Jeg trykte på Y for Xbox. For hver konsol så er Y en ny plass. Jeg blir forbannet. Oh my god, løp. Oh my god. Oh my god, jeg er død igjen. Kom igjen. Kom igjen, hopp. Hopp. Jeg kommer til å dø. Jeg kommer til å dø. Løp. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Vel, jeg håper det blir det skumleste vi møter på i dag. Åh, du må grabbe den i lufta. Boom! Jeg solver puzzles. Jeg er smart selv om jeg er pitteliten. Selv om hjernen min er pitteliten. Det der er alt for stor mareritt. Hva er meningen til å hoppe ned der? For stor mareritt. Redd, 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 redd. Skal jeg hoppe ned her? Dør jeg da? Og vi fant ut av det på den smertefulle måten. Så ta ikke tau i Jerry, kom igjen. Så ta ikke tau i Jerry, kom igjen. Åja. Gå ned der, Jerry. Han heter Jerry fra... Jerry. Ok, inn i mørket. Yay, inn i flere creepy hull. Heisan! Er det en pitteliten mareritt? Er det en liten... Hei, pittelille mareritt? Jo, jeg likte ikke det pittel... Dude. Det der er en for stor mareritt, ok? Jeg kan ikke deale med dette her. Jeg kan ikke deale med det. Det mareritt er ikke smått nok i det hele tatt, ok? Ikke bite-size mareritt in the slightest. Skal jeg gå og snakke med han, liksom? Hallo? Små mareritt! Hva skjedde med premisset? Åh, god. Jeg ble lovd pittesmå mareritt. Det der er en enorm, forferdelig... Åh, god, ok. Ta på den. Åh, jeg absorberte den, eller noe? Ok, jeg følger tilbake.
Åja, det var en hemlighet. Jeg tror jeg fant en barnespøkelse, og det var en slags hemmelighet. Den skumleste hemmeligheten jeg har sett i mitt liv, absolutt ikke en pitteliten mareritt i det hele tatt. En enorm mareritt var det der, største marerittet. Ok, hvis jeg går ned i der. Det er en kråke, det er en pitteliten mareritt, hei. Hva er det med alle skoene da? Se, det der er en felle. Vi går rundt fellen. Pitteliten karakter. Pitte kjempestor hjerne. Let's go. Vent litt da, kanskje jeg må gå i den? Ok, hvis jeg springer. Løp, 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 løp. Ok, jeg skjønner. Jeg skjønner. Pitteliten karakter, pittestor hjerne. Hvis jeg får lov til å prøve ting to ganger. Vi skal selvsagt få fellen til å gå av med å bruke hjernen vår. Go, hjernepower. Hvordan var det man gjorde sånn, ja? Boom. Hæ? Ble jeg ikke født i går, eller kanskje jeg ble det? Ser veldig... Jeg er pitteliten, men... Pitteliten karakter! Pittestor hjerne! Let's go! Vi fortsetter vår ferd inn i de pittelille mareritta og bjørnefeller. Det vil si en middelsmareritt, i det minste. Minst en middelmareritt, dude. What the hell? Håper ikke vi møter en bjørn. Det er alt for stor mareritt igjen. Åh, en puzzle, dude. Det er en puzzle som vi skal løse med hjernen vår. Hjernepuzzle-løsing! Boom. Done. Woohoo! Jeg er den smarteste pittelille personen ever. På til å kaste en kongle over og se hva som skjer. Og se der, ja. Se der, ja. Oh my Jesus. Jeg blir religiøs av hele greia. Jesus. Åh, hopp. Vi klatrer oss oppover her i verden. Bare for å hoppe rett ned igjen. Heh. Ok, nå ser det ut som et eller annet fullstendig terrifying er i ferd med å skje igjen. Det er wrong turn greier, jeg er en dass. Det er den største mareritt jeg har sett hittil. En dass ut i hagen. Heim til Terrifying McTerry, John Terrifyingsen. Gleder meg til å møte han, hvem er han som bor her. La meg gjette, han er mye større enn en pitteliten mareritt. La meg ete barn og være creepieste fyren ever, men la meg også sette på teen. Dude, vask opp etter deg. Jeg skjønner at du er kannibal og du er creepy og alle hater deg, men du trenger ikke leve sånn i tillegg. Til og med lyspæret de er gående. La oss åpne kjøleskapet. Ok, han har en crapload med mat. Du trenger ikke ete meg i tillegg. Når kjøleskapet er så fullt at du ikke har plass til mer creepy stuff, trenger ikke mer, dude. Oh my god, jeg er så redd for å møte noe skummelt, dude. Jeg fant en hatt! Jeg fant en hatt, jeg fant en hatt, beste spill ever. Jeg har en hatt, jeg har en hatt, jeg har en hatt, hatt, hatt. Hvorfor eier han en pitteliten hatt? Og bare la den ligge rundt. Hei, har dere sett den pittesmå hatten min? Er det en hjort? Ser jeg noen der bak? Med kjettesansen min? Eww, det der er en enorm mareritt. Det er ikke en pitteliten mareritt i det hele tatt. Åh, yes, det er kjelleren. Åh, yes! Pitteliten, åh, kjelleren er full i aske. Og støv, og den creepieste sangen du har hørt i ditt liv. Pittesmå mareritt. Den kid der, bro, han skal ete deg. Jeg skal hjelpe deg, dude, jeg skal hjelpe deg, bro. Hvorfor eter dere folk? Slutt med det. Stakkar. Jeg må hjelpe han, se på han. Det må gå an å hjelpe han, han ser helt stakkarslig ut. Den øks der, så mange bur og... Det her er alt for creepy. Kanskje det er derfor jeg er her, for å hjelpe han? Dude, jeg kommer! Jeg kommer! Vaskebjørn og Hatt Johnson er på vei! Se hvor badass jeg driver og drar dette med den svære øksa. Åh, stakkars, skjønner det. Dude, det er bare meg. Jeg skal hjelpe deg, bro. Hei, jeg er her for å hjelpe. Du har vært der så lenge. Er det alle dagene du har vært der? Bro, chill. Jeg vet jeg har en død vaskebjørn på hodet. Men bortsett fra det, så er det normal, jeg lover. Vent litt, er du normal? Jeg er redd. Ikke et meg, hvis du etter meg. Åh, ga, jeg er redd. Han stakk. Ok, han stakk. Ok, det er cool. Ok, takk. Ikke fortell noen om meg, for jeg er pissredd. Åh, jeg er redd. Dude, jeg er redd. Pittesmå mareritt. Pittesmå. Kan jeg gjemme meg under her? Nope. Og nå er døra åpen. Dude, det er søppel og bare... pitteliten mareritt. Det der er en alt for stor mareritt. Kasj, jeg vil ikke vite det. Jeg vil ikke, jeg bare går rolig vekk herfra. Jeg går rolig vekk herfra. Sånn. Hei. Hva er det? Er det hatten?
Bare si fra hvis det er hatten. Er det hatten? Ja, ok, ok, vi er cool nå. Ja, ok, ja, ja, ok. Hva skal vi oppe i loftet da? La oss gå, la oss gå. Nå går vi. Hva var de dukkene, hæ? Hvem er som bor her er nuts. Og jeg mener, way mer nuts enn å gå rundt med en død vaskebjørn på hodet. La meg fortelle deg det. Hjelp meg, hjelp meg, hjelp meg, dude. Det er en crazy cannibal dude her som driver å lage dukker. Og setter deg opp på shit. Det er life size. Det er at det er life size. Det er det som tok meg. Det er en nøkkel. Altså alt det her. Når jeg tenker meg om. Glem dukkene. Det der er allerede case closed. Vi må ut her for my man. Jeg må si jeg er skuffet over resultatet. Han bare. Av alle folk som kunne ha reddet meg. Dinna fyren. Seriøst. Må finne et eller annet, en handle, så jeg kan putte inn i her. Åh, flott! Noe ekkelt her. Er jeg overrasket over at det er noe ekkelt her? Absolutt ikke. Ja, så det der er... En liten mareritt ganger 10 millioner. Jeg har ikke tenkt å røre det der. Kødder du med meg? Oh my god. Jeg er så redd. Æsj. Æsj. Åh, den tingen, hvis jeg våkner nå, jeg spyr. Ok, han har bygd den selv, den var fake. Ok. Ok. Hei, jeg spør ingen spørsmål. Alle trenger å uttrykke seg, så hvis det er hans ting, hei, det er all good. Helt ok. Jeg lager YouTube-videoer, han gjør det der. Skal jeg klatre på den, er det det som er meningen? Jeg fikk det ikke til. Jeg fikk det til. Yes! Hva er alt det? Vet du hva? Hadde jeg fått 5 øre for hver gang jeg spør hva er alt det? Så hadde vi vel slått på hvert her nå. Dude, la oss gå. La oss gå. Gå, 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 gå. Han har en utedass. Han er obsessed med å ha dasser. Han hadde en dass bare hengende bak tingen. Og han har en dass her. Ok, gå, gå. Masse lær. Bare haug. Haugevis med lær. Selv sagt. It's all good. Digge haugevis med lær. Bare hengende. Absolutt. Og der er jo han. Åh, ikke bare er han der, han er også verdens ekleste mann. I gotcha. Cool, cool, cool. Ok, vi bare... Jeg er ikke redd. Det der er bare en pitteliten mareritt som er kun skummelt hvis du er en pitteliten baby-egg. Mykje større enn pitteliten... Åh, dingen. What the fuck? Kom igjen. Oh my god. Det lagde lyd. Æsj! Æsj, alle innvoldene. Oh my god, løp. Oh my lord. Han er en jeger, og han er pissed, og vi løper. Han scout meg. Bak her mens han skyter. Ok, løp, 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 løp. Jeg er så redd, jeg er så redd. Inn i et hull. Gjem deg. Han er i hvert fall dumt å sjekke. Ok, dude, bare... Du har så mye mat, og lær, og dritt. Bare stikk. Hvorfor har du en påse på hodet? Hvem er jeg til å snakke? Jeg hadde en påse på hodet, jeg også. Bytte han ut. Men... Dau vaskebjørn. Åh, stikk, please. Vi holder hendet. Det er veldig søtt, men jeg er fortsatt redd. Oh my god. Den fuglen. Fuck off, fuglen. Oh my god. Ikke se oss, please. Oh my god, jeg er så redd. Oh my god, tenk å være der. Med den fyren der. Oh my god! Oh my god! Dude, jeg og du, vi har vært gjennom så mye! Åh, han skyter etter oss, go, go, go! Vi er beste venner nå! Ok? Når dette er ferdig, jeg legger det til på Snapchat! Hvis vi ikke har en smiley face på Snapchat etter dette her, så vet jeg faktisk ikke. Ok, kom. Hva er planen nå, Johnny? Kanskje jeg kan prøve å fikse litt av brua med dine her? Åh, dude, nå skal jeg hjelpe han, men så er jeg freaked selv. Skal jeg hoppe over? Dude, hva med meg? Kan jeg gå og få hjelp? Åh, ok. Åh, dude, vi driver samarbeidet. Det er så moro.
Åh, du är min bästa vän. Jag och Johnny, två pittesmå folk i en värld av pittestora mareritta. Åh, goddammit, där är han igen. Stick och håll. Åh, nej. Kanske du bara la oss vara. Jag hatar dig. Klart. Oh my god, klart. Get chill. Klart. Den TV:n är ödelagd. Oh my god, vi klarte det. Okay, let's go. Jag vill lansera. Oh my god, han kommer. Let's go, friend. Old friend, old buddy, old friend. Åh, igenom här. Vi är out of here. Jämlig. Åh, dem har stocke. Finner nog aldrig dig igen. Okej, la oss ducka ned. Åh, jag kommer att drukna. Vad är det här? Det är sån myrvann som är bara... Ugh. Jag måste driva och ducka i det på grund av den här creepen. Åh, Jesus. Kan du... Hur många skudd har du slöst väck på oss nu? Det är inte vitsig. Gå hem och like med duckarna dina. I mangel av ett bättre ord. Åh, kan jag gå upp här? Kan du hjälpa mig upp? Tack. Okej, datt ner i hjörma igen. Johnny bara, åh, han sitter och messer runt i hjörma och hjälper mig, what the hell. Sorry, dude. Jag är lika tjockt som dig. Kan ska vi liksom pranka han nu? Åh ja, för vi hade inte klart att hålla pusten till vi var framme. Oh my god, jag måste driva och hålla pusten i hjörma, dude. Värsta dagen i mitt liv? Ja. Allt för stora mareritt för en så liten fyr som jag. Dessa fuglarna, allt det där är fel. Freak off, fugla. Åh, där är han fortsatt. Stick, dude. Ja, la mig gjette. Det dyste idiotfuglarna ska bösta oss igen. Ja, inte sant? Åh. Ok, löp. Hvor ska jag? In här. Oh my god, vi klarte det. Lat igen dörra. Ska vi skjuta han? Vi har en hagle. Din freak. Ska vi verkligen göra det? Dyr! Holy shit! What? Det får vänta, John. Vi borde tagit med oss den där. Själv om vi måste vara två styck för att operera den. Okej, jag tror jag avslutar det där. Tusen takk for at du så på denne episoden av Dios Hansjø Norge. Og si gjerne ifra hvis du har lyst til å se mer The Little Nightmares 2-videoer. Eller, kanskje vi skal streame det. Hadde ikke det vært sikk? Streame resten av The Little Nightmares 2, kanskje det hadde vært sikk. Og sjekk ut alle de 6000 linkene som er i beskrivelsen av denne videoen. Ok, takk for at du så på. Og vi snakkes i neste episode av Dios Hansjø Norge. Ha det bra! Tusen takk til ultramedlemmer Ekko MAD, Pinkas 365, Serbe 10, Ernest Verden, Christian, The Joker M58, TD Best, OP Place, Sneaky Turtle 297, Kartoffelen og 3D Retroman. Tusen takk!